Gode partivenner, med programmet Arbeid, trygghet og muligheter setter vi ideene ut i praksis. Etter snart 4 år med FRP og Høyre i regjering øker arbeidsledigheten i mitt hjemfylke. Flere enn noen gang står utenfor arbeidslivet. Andelen unge mennesker som faller ut fra skole, arbeid og aktivitet er historisk høy. Flere unge blir helt eller delvis uføre. Helsesøstre, lærere og andre som jobber tett med ungdom, forteller oss følgende. Flere må hjelpes gjennom skolen, flere må hjelpes i jobb, og flere trenger hjelp til å mestre eget liv. Det er skremmende få tiltak fra FRP og Høyre-regjeringen. Samtidig fører den en politikk som gir mest til de med mest fra før. Denne regjeringens største prosjekt er skattekutt i milliardklassen. Den regninga er det unge mennesker i landet vårt som må ta. Landsmøte. I dag lever hver tiende barn i fattigdom, som gjør at foreldre må velge bort det mange av oss tar helt for gitt. Prioriteringen mellom barnebursdag eller medlemskap i et idrettslag. Dette er familier på kanten av stupet. Denne utviklingen har gjort at flere kommuner oppretter utlånssentraler med sportsutstyr, frikort til kino eller med hjelp av frivillige organisasjoner kan tilby gratis sommerferie for barn med lavere inntekt. Kinobilletter og låneordninger og gratis ferie gjør det enklere for noen på noen arenaer. Men det gjør det ikke lettere å komme ut av fattigdom. Utfordringene mange av disse lever med er gjennomtrengende og ofte knyttet til rus og psykiske problemer. For å endre deres hverdag er det helt avgjørende å styrke kommunenes mulighet for gode velferdstjenester som gir mer helhetlig tiltak. Landsmøte. Halvt minutt igjen. De som står utenfor velger det ikke frivillig. Vi skal få flere gjennom skolen og i jobb. Alle skal få muligheten til å bidra fordi alles innsats trengs, som Jonas sa. Og da må ikke vårt svar være å gi opp ungdommene og sende dem over på uføretrygd allerede etter 2 år på arbeidsavklaringspenger. De trenger rehabilitering, oppfølging og tiltak fra Nav. Alle som kan jobbe, skal jobbe. Men med programkomiteens forslag om avkorting, så frykter jeg flere unge helt utenfor arbeid enn i arbeid. Derfor, som Jonas sa, her hos oss så skal alle med. Takk.